Det har fungert veldig bra som familiebil. Vi har vært på langtur, en 30 mil cirka. Da hadde jeg to barn bak. Det var min datter på 2,5 og min sønn på 5 og min kone. Og vi fikk med oss alt vi skulle ha, både ski og utstyr og barnevogn og det vi hadde behov for. Så det fungerte veldig greit. Jeg har jo tro på at en sånn bil som dette kan oppfylle en families behov for bil i det daglige. Problemet med en elbil er jo at den har kort rekkevidde. Og da får du problemer med at en familie kanskje da må ha to biler, mens man ideelt sett, både økonomisk og i forhold til miljøet, kanskje burde greie seg med én bil. Så jeg synes at det er veldig mye positivt med en hydrogendrevet elbil, som både har rekkevidden til dagens biler, og som har det miljøvennlige aspektet. Dette er også en elbil, men den er da drevet en brenselcelle, som kun slipper ut litt varme og litt vann. Da ser vi når vi setter i gang bilen, så var det først batteriet som slo inn. Så kom også brenselcellen når vi speeder på. Gir vi litt ekstra på, så går begge to i gang. Og da har vi alle 136 hestene tilgjengelig. Og det er veldig fascinerende at miljøteknologi slett ikke trenger å være kjedelig. Ikke hatt problemer i det hele tatt, og det hadde vært det mest overraskende, at selv om dette er en prototyp, hvor man strengt tatt kan se litt tidlig ut med teknologien, hva vet jeg, så har dette vært helt plug and play. Det har bare vært å vri om nøkkelen og kjøre av gårde, og sånn har det vært hele veien. Den må komme til salgs til en pris som ikke gjør at det blir en dyr løsning. Mercedes har jo sagt at denne skal koste fra drøye 300 000 norske kroner oppover, og jeg vil si at da er den svært konkurransedyktig, hvis de skulle greie det. Det er jo ofte vanskelig å spå om hva priser egentlig blir, men til en pris av 300 000 pluss, så er dette veldig, veldig interessant. Men det avgjørende for det er jo at den norske stat og det norske næringslivet tar ansvar og sørger for at det blir satt opp fyllestasjoner. Man trenger jo bare 30-50 fyllestasjoner for å dekke hele landet. Og da sier det seg selv at får man opp det, så vil man også kunne få utbredelsen av hydrogenbilen til å ta litt av. Dette er jo litt sånn som høna og egget. Man har bilene og ikke stasjonene. Og man må nok være villig til å bygge en del stasjoner uten at det blir fylt på de daglig, for at folk skal se at hydrogen er et godt alternativ til batteridrevne elbiler. Da slipper man også problemet med at man må stoppe og lade underveis. Her tar det 3 minutter å fylle tanken, og så er man videre. Det er jo fullt på høyde med å fylle bensin eller diesel, slik man gjør i vanlige biler i dag. Det har vakt litt oppmerksomhet. Når jeg er parkert i parkeringshus og sånne ting, så er det en del som har spurt hva slags bil er dette, og går den på hydrogen, og hva betyr det? Og alle har jo syntes det har vært veldig spennende. Og jeg har også latt venner og kjente og kollegaer prøve bilen. Og alle er jo dypt fascinert over den teknologien som ser ut til å på en måte kunne erstatte de fossilt drevne bilene fullt ut. Og det er i motsetning til elbiler, som jo har sine begrensninger. Men altså batteridrevne elbiler, som jo har sine begrensninger. Men jeg er sikker på at batterielbiler også vil ha sin berettigelse. Men jeg kan vanskelig tenke meg annet enn at hvis vi vil ha en fornybar bilpark i Norge, hvor det er såpass mye plass og såpass langt mellom byer og tettsteder, så er det mange fordeler ved å gå for hydrogen.